på Ringvassøya utenfor Tromsø. Spesialsoldatene Ronny Bratli og Rune Gjelnes sliter med å komme over fjellene til fots. I 1943 linjesoldaten Jan Bålsrud på flukt fra tyskerne over de samme fjellene. Nå har vi 200 kilo med noe som heter for C4 her. Det kommer nok til å bli en god smell. Reisa går tilbake til en dyster tid. Det som gjorde det hele så vanskelig var at vi hadde utstyr ombord som tyskerne overhodet ikke måtte få tak i. Men du, når den der tar fyr nå, Rune, så må vi jo være litt effektive her. Ja. Ja, vi må komme oss bort. Sånn, da brenner jeg opp. Kommer opp her, Rune! Han den eneste overlevende etter at fiskeskøyta med sabotasjegruppa ble oppdaget og angrepet. Nei, det var forferdelig. Det var småveien han la seg langt med marska som dufter opp leid. Eksplosjonen i Toftefjord starten på flukthistorien. Efter hvert så vender man seg til det at man skal sannsynligvis forlate denne verden. Og da blir en vær redsel borte. Han kjemper en håpløs kamp mot naturkreftene i den nordnorske vinteren. Frostskadene har ført til at tærne har begynt å råtne. Jeg var jo klar over at koldbrann ville spre seg. Og da var det jo ikke noe annet. Ville man leve, så måtte det vekk. Det var veldig dramatisk og nesten skremmende. Han så ikke ut som en menneske lenger. Innsatsen fra lokalbefolkningen det eneste som kan redde han. Liksom overalt var det tyske, og da kom de inn, og mor hadde jo akkurat kommet. Det er jo bare elendighet. Kanskje dere ikke tåler å høre. Men det var et trist syn. Det hadde vært lettere hvis de fant på et liv. Et dødt menneske, og ikke et levende menneske under slike forhold. Ja, man må bli litt sånn sint! Ja. Redningen å komme til Sverige. Men mellom han og grensa har tyske vaktposter kontroll over alle veiene. Ja! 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 Jeg går og så leier han litt i dag. Ja. Bålsrud skrev ned sine opplevelser i en rapport. Den ble grunnlaget for den verdensberømte boka og filmen Ni liv. Rune og Ronny gjenopplever historien gjennom å gå den 200 kilometer lange ruta og møte de folkene som redda livet hans.